Takk for det. Nå hører vi ikke som det vil. Høres bra ut, ja. Kjempefint. Da skal vi se om denne også fungerer, gjør den sikkert. Da vil jeg først få takke for at jeg fikk komme hit, at dere inviterte meg til å komme hit og på Miljøgiftkonferansen 2017. Dette er et viktig arrangement, og det er et viktig tema også for regjeringen. Jeg skal først si litt om hva dagens miljøgiftsarbeid er tuftet på, om 2020-målet for miljøgifter og prioriteringslisten. Så vil jeg si noe om Norges arbeid på dette feltet, og ikke minst om arbeidet for bedre regulering internasjonalt og veien videre fremover. Men før jeg gjør det, så vil jeg starte med å gå litt tilbake i historien og starte med litt historikk og litt om hva dagens miljøgiftsarbeid bygger på. Og som de fleste av dere sikkert er godt kjent med, så er det norske definisjonen av miljøgifter. Miljøgifter er kjemikalier som er giftige, det ligger jo i navnet. De er tungt nedbrytbare, og de blir konsentrert oppover i næringskjedene. Og ender hos oss, da, blant annet mennesker, som jo er på toppen av næringskjedene. Dette er de farligste av kjemikaliene som kan skade helse og miljø. Klart, kjemikalier det er noe vi omgir oss med i dagliglivet, noe vi er også helt avhengig av. Vi fikk jo demonstrert noen her i stad. Heldigvis er de fleste av dem ganske ufarlige, men de som er farlige, miljøgiftene, de ønsker vi å få regulert, eller aller helst da stoppet utslippene av. Først og fremst ut ifra disse stoffenes iboende egenskaper, og ikke bare etter risikovurdering av sannsynlighet og virkning dersom det skulle være mulig utslipp. Men selv i vanlig bruk av dem, så vil det på grunn av deres iboende egenskaper innebære miljørisiko. Det har vært og er mange kilder til utslipp av miljøgifter. Vi har tidligere utslipp som dessverre fortsatt finnes i miljøet, som industriutslipp til vann, jord eller luft. Disse fabrikkpipene og rørene som Ellen snakket om her innledningsvis. Vi har kloakk og avløp. Vi har gamle avfallsdeponier fra tiden før kildesortering, særlig før utsorteringen av farlig avfall. Og vi har langtransportforurensninger. Og vi har utslipp fra produkter i bruk, blant annet. Det er derfor behov for en målrettet politikk på miljøgiftområdet, både for å rydde opp i gamle synder, men også for å begrense pågående og fremtidige utslipp. For mer tradisjonell industriforurensing så ble de første tiltakene truffet for mer enn 40 år siden, som vi også hørte om her innledningsvis, og etter hvert utviklet videre. En ny kjemikaliepolitikk ble forankret i flere stortingsmeldinger og andre dokumenter fra 1996 og fremover. For i 1996-1997 så kom stortingsmelding nummer 58 om miljøvernpolitikk for en bærekraftig utvikling. Her ble blant annet det såkalte generasjonsmålet lagt frem, som altså senere er kalt 2020-målet om miljøgifter. Og prioriteringslisten ble etablert. Dette er altså listen med stoffer og stoffgrupper som skulle omfattes av 2020-målet. Dette kommer jeg tilbake til litt senere. Og føre-var-prinsippet ble også trukket frem. I 2006-2007 så kom stortingsmeldingen «Sammen for et giftfritt miljø», og som ofte bare kalt «kjemikalemeldingen». Husker jeg jobbet på Stortinget tidligere, så husker jeg vi jobbet med denne meldingen. Her var det viktige temaer, blant annet internasjonalt arbeid for å regulere miljøgifter og innhenting av kunnskap om miljøgifter. Det ble her lagt vekt på å redusere mengden av farlig avfall og til å ta farlige stoffer ut av sirkulasjon. Og her kom det også en egen omtale av arbeidet fremover med opprydding i gamle forurensinger, både i sjøbunnen og på land. Så i 2010 så kom NOU-en «Et Norge uten miljøgifter». Den understreket viktigheten av å fortsette innsatsen, med vekt på blant annet det internasjonale kjemikaliearbeidet, økt forskning og overvåking, produkter og kontroll av avfallstrømmer. Så i 2015 så la denne regjeringen frem en egen handlingsplan om arbeidet med miljøgifter og om 2020-målet. Denne strategien, eller handlingsplanen, baserer seg på hovedlinjene i kjemikaliemeldingen og forslagene fra NOU-en. Handlingsplanen gjelder frem til 2020, og den konsentrerer seg om disse seks hovedområdene som dere ser der.
For det første, mer og bedre kunnskap om miljøgifter. 2. Miljøgiftsfrie produkter. 3. Mindre miljøgifter i industri- og produksjonsprosesser. For det fjerde, mer miljøgiftsfrie valg i handel og hos forbrukere og innkjøpere. For det femte, mindre miljøgifter fra avfall. Og 6. Bedre tilsyn og kontroll. Og her ser dere de to nasjonale kjemikaliemålene vi har. Ett innrettet på de farligste stoffene, inkludert 2020-målet for de prioriterte miljøgiftene, og ett rettet mot det brede kjemikaliefeltet. Og det er særlig arbeidet knyttet til 2020-målet som er tema for denne konferansen i dag. Absolutt null utslipp av alle miljøgifter, det er ikke mulig å nå helt bokstavelig. Men målsettingen det må være å redusere eller helt stanse utslipp av miljøgifter så langt det er praktisk mulig. Altså ned mot null for menneskeskapte stoffer og ned mot det naturlige bakgrunnsnivået for naturlige forekommende stoffer. For å nå målet så må vi ha god kontroll på utslippene fra produkter. Vi må ha god kontroll på utslipp fra avfall, fra industri, samt på spredning fra gamle kilder som forurenset sjøbunn og forurenset grunn på land. Vi må også arbeide aktivt for å redusere globale utslipp som kan føres hit med luft- og havstrømmene. Så jobber vi kontinuerlig med å redusere utslipp av stoffer på prioriteringslisten. Mange års streng regulering og rapportering gjør at vi har en god oversikt over utslipp fra nasjonale punktkilder. Og vi har god kontroll med farlig avfall. For langtransport og forurensinger og fra importerte produkter så er det imidlertid noe vanskeligere å redusere utslippene. Det er derfor særlig viktig med internasjonal regulering som kan hindre utslipp i andre land, som da til slutt ender opp her, enten gjennom hav- og luftstrømmen eller i form av importerte produkter. Og vi må også da ha viktig regulering som god regulering av miljøgifter i produkter som kommer hit i landet. Så hvilke stoffer gjelder så 2020-målet for? De prioriterte miljøgiftene, altså omtalt som prioritetslisten, omfatter nå om lag 35 stoffer og stoffgrupper i alt mer enn 360 enkeltstoffer. Dette er prioriterte stoffer som oppfyller særlig kriteriene for giftighet, nedbrytbarhet og bioakkumulering, eller stoffer som gir tilsvarende grunn til bekymring, som for eksempel hormonforstyrrende virkninger. Formålet med prioriteringslisten er å angi hvilke stoffer som 2020-målet gjelder for, samtidig som den gir føringer for prioritering av nasjonalt og internasjonalt arbeid med disse stoffene. Og det er positivt at de samlede utslippene av de prioriterte miljøgiftene er redusert fra 1995, da dette målet ble innført, til i dag. Utslippene av flere av de prioriterte stoffene er redusert med mer enn 90%. Dette skyldes blant annet streng regulering både i Norge og internasjonalt av produkter, opprydding av forurensing og krav til industriutslipp og avfallshåndtering. Dette viser at langsiktig og målrettet innsats nytter. Men samtidig så er ikke prioriteringslisten en statisk liste. Det vil si at det legges til nye stoffer over tid. Og for en del stoffer som er relativt nye på listen, så er utviklingen dessverre foreløpig ikke så positiv. For enkelte av stoffene og stoffgruppene så ser også utslippsnedgangen dessverre ut til å flate ut, som for eksempel for bromerte flammehemmere. Eller til og med gå i feil retning med økende utslipp, for eksempel av noen typer klorparaffiner og siloxaner, så vet du om det er hudkremene dine som bidrar her. Dette antas å skyldes økt import av produkter som inneholder disse stoffene. Så kort oppsummert så kan vi si at utviklingen heldigvis går riktig vei for de prioriterte stoffene, men det gjenstår fortsatt en del utfordringer. Så hvordan jobber vi videre med dette? De viktigste tingene vi gjør, det er å skaffe mer kunnskap om miljøtilstanden. Det er å sørge for god regulering av stoffer, det er å føre tilsyn med produsenter og importører, og det er å legge til rette for informasjon til næringslivet og allmennheten. Det viktigste reguleringsarbeidet gjøres gjennom internasjonale løsninger, blant annet gjennom felles europeisk regelverk og i globale prosesser. Miljøgiftene kjenner som kjent ikke landegrenser, men de ender opp i Norge gjennom langtransportert forurensing og gjennom import av ulike typer råstoffer og produkter. Internasjonal regulering gir bredere virkning enn regulering i Norge alene.
Og dette bidrar også til å sikre like rammevilkår for næringslivet, som er viktig. Og de aller fleste produktene som inneholder miljøgifter produseres jo også utenfor Norge, og derfor vanskelig å stille særnorske krav til. Reguleringer i EU og globalt er dermed mer effektivt enn nasjonale forbud. Og derfor legger vi innsatsen vår på regulering av stoffer gjennom det europeiske kjemikalieregelverket og gjennom de globale kjemikalie- og avfallskonvensjonene. Her spiller Norge en aktiv pådriverrolle, og vi får gjennomslag for reguleringer av skadelige stoffer. Men dette arbeidet, det er tidkrevende, det er tunge internasjonale prosesser, og det kan gå flere år fra et stoff blir foreslått regulert til vi får foreslått regulert, til vi får gjennomslag for slik regulering. Dette krever et godt faglig grunnlag for nye reguleringer, og i arbeidet med regulering innenfor EØS-områder så deltar Norge sammen med EUs medlemsland i å fremme forslag og være pådriver for regulering. Og det nytter. Norge har for eksempel bidratt vesentlig til reguleringer av perfluorerte og bromerte forbindelser i EU. Og vi har også vist at vi har et visst nasjonalt handlingsrom når det gjelder å innføre særnasjonale ordninger. Men det betinger også at vi også samtidig med dette fremmer forslag til regulering i EU. Og det viser en dom nylig i EFTA-domstolen om Norges særnasjonale regulering av PFOA. Og det er at dette var en betydelig seier for Norge. Vi har hatt en lang prosess med ESA. Vi var klar over at det var betydelig prosessrisiko, slik at det var jo da også veldig positivt at vi faktisk da Norge vant i EFTA-domstolen, at vi har lov da til å særnasjonal regulering av denne farlige miljøgiften. Målrettet arbeid og god faglig innsats i arbeidsgrupper og kommittéer i EØS-sammenheng viser at det nytter, og at vi når frem. Det nyeste eksempelet på dette er arbeidet med regulering av den bromerte flammehemmeren Deca-BDE. Denne ble forbudt i EU i vinter etter forslag fra det europeiske kjemikaliebyrået ECHA og Norge. Vi er aktive da på den europeiske banen, som selvfølgelig er veldig viktig, men vi er også aktive utenfor Europa i det globale reguleringsarbeidet. Dette er arbeid som ofte pågår i langvarige prosesser over veldig mange år, og med svært krevende forhandlinger. Men den globale avtalen har ja samtidig virkning for hele kloden, derfor er det jo selvfølgelig desto viktigere, og derfor viktig at vi har selvfølgelig størst gjennomslagskraft. Et godt eksempel på dette er kvikksølv. Det tok 16 år fra Norge var med og tok det første initiativet til en global kvikksølvavtale frem til Minamata-konvensjonen om kvikksølv som trådde i kraft nå i år. Norge var en aktiv pådriver både for å få til en global avtale og for at den skulle ha et reelt innhold og strenge nok bestemmelser. Og det er nå bare et par uker siden klima- og miljøminister Vidar Helgesen var i Genève på det aller første partsmøtet i Minamata-konvensjonen. Og dette mener jeg noe vi har grunn til å være stolte av på Norges vegne. Tilsvarende så har Norge foreslått og arbeidet frem forbud mot en rekke persistente organiske forbindelser under Stockholm-konvensjonen. Og senest i år så fikk vi gjennomslag for et globalt forbud, riktig nok med enkelt unntak, mot brannhemmeren Deca-BDE. Men samtidig så erfarer vi at det er vanskeligere å oppnå enighet globalt enn det er på europeisk nivå. Det globale regelverket er dessuten relativt fragmentarisk, og det er derfor naturlig at vi legger hovedvekten på europeisk regulering. Og som verdens nest største økonomi så har jo EØS-området betydelig påvirkning også på, selvfølgelig på produksjonsprosesser globalt, slik at det betyr jo mye selvfølgelig hva EU vedtar på dette området. Mer og bedre kunnskap om miljøgifter, om virkninger, kilder, mengder, spredningsveier, er grunnlaget for å kunne drive et godt arbeid på dette feltet. Ikke minst er det vist seg å være av stor betydning for å få gjennomslag for internasjonal regulering. Norske overvåkningsdata er etterspurt internasjonalt, for eksempel i EU-prosessene. Et godt eksempel her er målestasjonen på Zeppelinfjellet på Svalbard. Resultatet fra overvåkning i Arktis er av avgjørende betydning for arbeid med regulering av miljøgifter. Når miljøgifter som siloxaner gjenfinnes i Arktis, langt fra utslippskildene, så er det en viktig trigger for å få farlige og mistenkelige stoffer opp på dagsorden. Og det viser betydningen av landtransportert forurensning og hvordan utslipp andre steder i verden påvirker vårt miljø. Vi må få en god oversikt over kunnskapen, vi må sette den sammen, vi må formidle den, og vi må bruke den aktivt, blant annet i regulering og kontroll.
Vi har fått til en sterk nedgang og bruk og utslipp av mange av de miljøgiftene som har vært lengst på prioriteringslisten. Og vi har fått til mye gjennom aktiv innsats i EU og globalt. Med for eksempel regulering av flere perfluorerte stoffer og bromerte flammehemmere. Men det utvikles stadig nye kjemiske forbindelser, og for de nye så kan det ta noe tid til å oppdage at noen av dem faktisk er farlige, at de faktisk er miljøgifter. Og en av de største utfordringene nå og fremover er nettopp slike nye miljøgifter. Vi trenger å arbeide mer med å identifisere kilder, med å kartlegge utslipp og overvåkning. Dette er informasjon som er nødvendig som grunnlag for forslag om regulering. Og etter hvert så står utslipp fra produkter for en stadig større andel av utslippene av miljøgifter. Og nå som vi over årene har fått til strengere regulering av industriutslipp og avfallshåndtering og av kjemikalier innenfor REACH og EU. Som sagt, mange produkter importeres fra land utenfor EU, hvor produksjonen ikke omfattes av det samme strenge regelverket som i EU-EØS-området, og dette er noe vi er opptatt av å håndtere. Og ikke minst tok jeg opp dette som en prioritert problemstilling i mitt møte med Europakommisjonen nå i sommer. Sentrale faglige utfordringer fremover, det er for det første sirkulær økonomi. Det er for tiden mye oppmerksomhet om sirkulær økonomi i EU. Jeg har hatt mange møter med både kommisjonen og parlamentet om dette. Men det er klart at når vi samtidig i større grad må gjenbruke ressursene, noe som er viktig, ikke minst for å, i en global bærekraftssammenheng, og vi vet at verdens ressurser ikke er uendelige, men da er det samtidig viktig å hindre at de stoffene vi ikke ønsker at skal resirkuleres, tas ut av kjeden eller ut av sirkelen, og hindre at de farligste stoffene videreføres i nye produkter. Og fra norsk side så er vi opptatt av dette, og at vi stiller krav til at produktene som gjenvinnes ikke inneholder de farligste stoffene. Så trenger vi også mer kunnskap om hvordan klima og klimaendringene påvirker spredning av miljøgifter, og hvordan dette påvirker biologisk mangfold. Og særlig for sårbare arter så vil miljøgifter kunne være nettopp det som vi bikker over i summen av de samlede belastningene på miljøet. Så må vi i større grad regulere hele stoffgrupper, og ikke bare enkeltstoffer, slik at vi kan unngå substitusjoner med stoffer som er nesten like, men like farlige. Samspill mellom flere miljøgifter som organismer utsettes for samtidig, kaller vi cocktaileffekter, som også ble sagt tidligere her, og her er det fortsatt et betydelig kunnskapsbehov. For hormonforstyrrende stoffer og for nanomaterialer så er vi fortsatt ikke et godt nok regelverk. Norge er aktive i arbeidet med å utvikle kriterier for hormonforstyrrende stoffer innenfor EØS, og sammen med en rekke andre land og Europaparlamentet så arbeider vi også for å bedre regelverket for nanomaterialer. Så avslutningsvis så vil jeg understreke at vi har oppnådd mye til nå i arbeidet med å få redusert utslipp av de prioriterte miljøgiftene, men det er ikke til å legge skjul på at dette arbeidet er krevende, og at miljømyndighetene, herunder også da direktoratet, bruker betydelige ressurser på kunnskapsinnhenting, på tilsyn og på regelverksutvikling. Og vi vil fortsette med denne aktive innsatsen, men samtidig vil det også være viktig at industri og næringsliv gjør sitt gjennom innovasjon og substitusjon av farlige stoffer. Så da vil jeg til slutt få takke for oppmerksomheten og ønske dere lykke til med resten av dette arrangementet. Takk for meg.